Domsslutning. Asbjørn Edvin Sunde dømmes til fengsel i 8 år og etter paragraf 31 stemmerett i offentlige anliggender for en tid av inntil 10 år. Voktene går stramme stime. Ingen kommer dem forbi. Flykt forsøk vil koste livet. Alle vet hva flykt vil si. Ja, vi er livets slag. Vi har omringet huset. Vi sliter og vi graver. Overgi dere! Dere er omringet!